Hei, jeg er Stig i Stig og Stein. Heldigvis blir vi aldri utlært, og når vi har en liten motbakke, er det kanskje nettopp påfyll inspirasjon vi trenger for å ikke stagnere. Og da får vi ta turen til BI da, og nettopp ta en prat om det. I dag, filosof Øyvind Kvalnes. Ja, altså som dere ser så er vi jo ikke heisen mer, for den har vi kjørt i filler. Så da måtte vi boke oss inn på et auditorium. Men uansett, hjertelig velkommen til filosof Øyvind Kvalnes. Tusen takk. Du skal rett og slett snakke om karma. Ja. Sett i gang. Dette begrepet karma er eldgammelt, og det handler om, egentlig om hjelpsomhet, og om det at det går bra med folk som stiller opp for andre. Ja. Og dette drev Sokrates og Platon og tenkte høyt om for godt over 2000 år siden. Ja. Og nå begynner forskningen å komme etter og bevise at det de var inne på, det stemmer faktisk. Ja, Stig, var det et spørsmål? Ja, fordi jeg lurer på, har dette noe med jobbene våre å gjøre? Dette kan vi veldig fort koble til jobb, fordi vi vet nå også at folk som stiller opp for kollegaer og hjelper dem og støtter dem, det gjør veldig bra utslag på karrierene deres. Så dette er smart å ta med seg videre. Dette er karrieretips da, altså? Dette er rett og slett et filosofisk karrieretips. Sats på karma. Sats på å stille opp for kollegaene dine. Ja, men dette er bra. Tusen takk skal du ha. Takk.